sjekker, er alt. Kiwi jobber hele tiden for å gjøre surfat billigere. Som Kiwi Plus-kunde får du hele 15% bonus på all fersk frukt. Det er gratis å bli Kiwi Plus-kunde. Du trenger hverken app eller medlemskort. Gå inn på kiwi.no eller spør i kassa. Hei, har dere fått med golf som ikke så gammel? En som så god som de egentlig? Den skal ha ny bilgaranti. Fornøydhetsgaranti. Servicehistorikgaranti. Mobilitetsgaranti. Nå har vi et stort utvalg av nesten helt nye Volkswagen Golf, som bare har gått rundt 50 000 km. Da får du en av Norges mest populære bilmodeller, full av innovasjoner og ny teknologi. Они останавливали. Проскочили. Kanskje du kunne være interessert i å leie ut inntektnæring mange tilfeller skattefri.